Ja, etter alt dette er det visst godt vi kan slappe av litt. Og når vi har slappet av noen timer, så har vi en lang fjernsynssøndag framfor oss. Og la oss ta en liten, rask titt på noe av det vi kan by på. Pensjonistene Fred og Mary bor i en beskjeden gammel leilighet i Nord-London i Virginia Street. De er slutt på månedens pensjon. Brensel har de ikke råd til. De fryser, og mat er det dårlig med. Etter Dagsrevyen gjester vi på ny minstepensjonistene Mary og Fred, som sliter for å få endene til å møtes. I Sorg og glede, klokka 20.50, er en kanadisk animasjonsfilm bygd på et tema av Mozart. Sender vi siste delen av serien Ellis Island, og her er det Marco Santorelli som driver valgkamp for å få en plass i senatet. Men nå runder vi av, og det gjør vi sammen med Alison Reed, som synger What I Did for Love. Med den sier vi takk for i dag. Ha en god natt. What I did for love, what I did for love.